Hei, jeg heter Henrik Bakken Flagestad, og i dag skal jeg lese for dere om da Abraham og Sara får sønnen deres Isak. Da Abraham var 99 år gammel, viste Herren seg for ham og sa til ham: «Jeg er Gud, den veldige. Lev for mitt ansikt, vær hel i din ferd. Jeg vil slutte en pakt mellom meg og deg, og gjøre deg umåtelig stor.» Da kastet Abraham seg ned med ansiktet mot jorden, og Gud sa til ham: «Se, dette er min pakt med deg. Du skal bli far til en mengde folkeslag. Du skal ikke lenger kalles Abraham, men Abraham skal navnet ditt være. For jeg gjør deg til far for mange folkeslag.» Gud sa til Abraham: «Din kone Sarai skal du ikke lenger kalle Sarai. Sara skal hun hete. Jeg vil velsigne henne og gi deg en sønn med henne. Jeg vil velsigne henne, og hun skal bli til folkeslag. Konger over mange folk skal komme fra henne.» Da kastet Abraham seg til jorden og lo. Han sa i sitt hjerte: «Kan en som er 100 år gammel få barn? Og kan Sara føde, hun som er 90 år gammel?» Da sa Gud: «Sannelig, din kone Sara skal føde deg en sønn, og du skal gi ham navnet Isak. Jeg vil opprette min pakt med ham, en evig pakt for hans etterkommere. Min pakt vil jeg opprette med Isak, som Sara skal føde deg neste år på denne tiden.» Herren viste seg for Abraham i Mamres eikelund en gang han satt i teltåpningen da dagen var på det varmeste. Han så opp og fikk øye på tre menn som sto foran ham. Da han så dem, sprang han dem i møte fra teltåpningen, bøyde seg til jorden og sa: «Herre, dersom jeg har funnet nåde for dine øyne, så gå ikke forbi din tjener. La meg hente litt vann, så kan dere vaske føttene og hvile dere her under treet. Og la meg hente litt mat, så kan dere styrke dere før dere drar videre, siden dere nå har lagt veien forbi deres tjener.» De svarte: «Ja, gjør som du sier.» Da skyndte Abraham seg inn i teltet til Sara og sa: «Skynd deg og kna fint mel og bak brødleiver.» Selv sprang Abraham bort til storfe og hentet en fin og god kalv. Den ga han til tjenestegutten, og han skyndte seg og laget den til. Så tok han rømme og melk og den kalven som gutten hadde gjort i stand, og satte det fram for dem. Han ble stående hos dem under treet mens de spiste. Da sa de til ham: «Hvor er Sara, din kone?» Abraham svarte: «Der inne i teltet.» Han sa: «Jeg kommer tilbake til deg når tiden er inne, og da skal din kone Sara ha en sønn.» Sara hørte det i teltåpningen, som var like bak ham. Abraham og Sara var gamle, langt oppe i årene, og Sara hadde det ikke lenger på kvinners vis. Og Sara lo med seg selv: «Skulle jeg følge lyst, så utslitt som jeg er? Og Herren min er også gammel.» Da sa Herren til Abraham: «Hvorfor ler Sara og sier: Skulle jeg virkelig få barn, gammel som jeg er? Er det noe som er umulig for Herren? Jeg kommer tilbake til deg når tiden er inne. Da skal Sara ha en sønn.» Sara nektet: «Jeg lo ikke.» For hun var redd. Men han svarte: «Jo, du lo.» Herren tok seg av Sara slik han hadde sagt. Det han hadde lovet, gjorde Herren for Sara, og hun ble med barn og fødte Abraham en sønn på hans gamle dager, ved den tid Gud hadde sagt ham. Abraham ga sin nyfødte sønn, som Sara hadde født ham, navnet Isak, som betyr «den som ler». Og Abraham omskar sin sønn Isak da han var 8 dager gammel, slik Gud hadde pålagt ham. Abraham var 100 år gammel da han fikk Isak, sønnen sin. Da sa Sara: «Gud har fått meg til å le, og alle som hører dette kommer til å le med meg.» Og hun sa: «Hvem kunne sagt til Abraham at Sara skulle amme barn? Men nå har jeg født en sønn
på hans gamle dager.